Bare det at du kan kjøre bil til og fra bassenget er litt sånn luksus. ja, det akkurat den der, det er, har ingenting å klage på når det kommer til sånne ting. Hei og velkommen til Treningsprat. Du hører på meg, Anders Muren. Også Thomas Brun. I dag en ny ukesrapport, yep. Og vi holder jo på å sprudle av gårde som alltid vi. Ja. Jeg må si helt ærlig talt, i dag, jeg føler ikke meg veldig sprudlende i dag, sånn egentlig. Jeg begynner liksom å kjenne litt på kroppen at det er... Jeg hadde en 4 timers sykkeløkt i går kveld, og så hadde jeg en 2 timers svømmeøkt nå i morges da, så det har vært veldig mye volym på kroppen bare i løpet av de siste 24 timene. Og det kjenner jeg litt nå da, inn mot den treningsøkta egentlig skulle jeg ha gjort akkurat nå. Mm. Men så ble jeg litt sånn, nei, jeg må sjekke med Thomas, høre om vi kan kjøre i gang podcast, så kan jeg prokastinere litt, og kjenne litt på om jeg gjør økta her om en time for eksempel. Mm. Jeg vet ikke hvordan det føles for deg om dagen. Jo, har det litt rann selv, og jeg driver og leser den der helvetesuka, og den boka der, hvor det som er interessant med det, den følelsen med prokrastinering, det er at hvis du bare hadde akseptert at ok, nå skal jeg hvile, så gjør du det med god samvittighet, og det har jeg blitt litt flinkere på. Det er sånn som jeg har blitt flinkere på å ikke ta med PC-en hjem, for eksempel, etter jobb. Så da har jeg ikke noe jeg kan på en måte føle at jeg burde være produktiv og holde på med på kvelden. Det er på en måte arbeidsdagen er ferdig. Sørg for å gjøre alt sammen på dagtid og på kontoret. Så... Men det er jo ikke alltid man er like produktiv hver, man er ikke like produktiv hver dag på kontoret. Det er man ikke, det må jeg litt innrømme. Noen ganger så er jeg litt sånn sliten, i hvert fall etter svømming føler jeg. Jeg hadde det i går, svømmeøkt og så løpeøkt, og da var jeg litt sånn, nå er jeg bare sliten i kroppen egentlig. Det er utrolig med den svømmeøkt, sånn, akkurat sammen med meg etter svømmeøkt i dag. Det er utrolig med den at jeg fylte på utrolig godt med næring også. Jeg hadde med meg hele, jeg bruker som regel å kjøre en flaske med næring, og så kanskje en gel. I dag kjørte jeg med 2 flasker, fordelt med ganske bra carbs, og samtidig en gel også. Og bare liksom følte, ok, nå skal jeg liksom forberede meg på å ha en utrolig god økt. Det var en fantastisk svømmeøkt, det var det. Men jeg skal også forberede meg på å være klar til den løpeøkta mi, at jeg kan gjøre ferdig den i ganske god tid etterkant. Men jeg kjenner på nå, nå er bare kroppen litt sånn, ok, nå, vi avventer litt. Og så får jeg bare trykk til etterpå da, for det blir en litt heftig økt etterpå, men jeg skal prøve å kose meg med det. Ja. Jeg skal i hvert fall kose meg med nå når jeg skal se gjennom øktene dine først, og så gå litt gjennom og se hva du har fått til å gjort da. Mm. For du har fortsatt et bra drive i det, og etter vi snakket forrige uke, da vi var i Oslo, så har jeg jo sett at du fortsatt får inn treninga di. La meg imponere veldig av sykkeløktene dine fortsatt. Du, nei, hvordan føles det egentlig nå på rulla? Hvis du tenker den forrige ukaen, men særlig liksom tilbake til den helga som var på lørdagen, så hadde du jo en litt lengre sånn, både tempoøkt, men også litt tyngre intervaller bygget inn i økta. Mm. Husker du noe fra din økta selv? Ja, det begynner å ta seg opp og bli bedre og bedre egentlig. Det er veldig sånn rutine nå, i hvert fall det å bare sette seg på sykkelrullet når den står i stua permanent hele tiden, så er det liksom ikke så farlig. Det er ikke noe dørstokkmil da. Så nei, det er veldig sånn tilrettelagt for at det skal være veldig enkelt da. Så jeg tror jeg faktisk, det var den dagen så begynte jeg å se på Norges tøffeste, den nye sesongen. Yeah. Og når du har noe konkret å se på, i hvert fall på de lengre øktene hvor det ikke er sånn 20 sekunder intervaller og sånn som du må følge med på, så er det egentlig bare å sette seg ned og se på TV og tråkke. Og da går tiden egentlig veldig fort. Og så hjelper det å se på at andre har det jævlig også. Det har jeg merket selv. Det er programmet ikke, jeg skulle ønske. Jeg er glad jeg ikke er deltaker på det programmet der. Det er creds til de folka som holder på der, altså. Jeg er helt enig. Og du, vet du hva? I går jeg sendte inn faktisk søknad igjen for 3. gang til Norges tøffeste. Interessant. Så jeg liksom, jeg vet det. Jeg så innspillingen var fra 25. september til 8. oktober. Mm. Så jeg holdt på å tulle litt med en Sondre i forhold til han som var Norges
Søffelsen som vi hadde episoden med, i forhold til om vi, om ok, året i år, da blir det liksom Norseman, så blir det å vinne Norges tøffeste, og så blir det en VM-deltakelse Hawaii da, på ett og samme kalenderår. Og ja, jeg er jo litt sånn, jeg tviler egentlig på at jeg får den plassen. Derfor nå begynner jeg å bli litt sånn, det kom langt med den første audition, den første gangen jeg søkte. Men ja, det har jo vært gøy å ha vært med da, det må jeg si. Og så gir det jo en litt sånn, du Thomas, du vet jo litt hvordan jeg er i forhold til, jeg er kanskje litt luksusdyr når det kommer til at de plassene jeg liker å være på, dem, jeg velger litt varmere strøk, jeg velger litt finere hotell, jeg velger litt av det som gir litt mer komfort da. Ja. Så det er jo en sånn ting jeg har litt løst utfordret meg på. Men jeg kommer ikke bevisst å ligge i telt i forkant av Norseman, liksom, det er ikke helt der inne da. Nei, det eneste jeg så da, var på en måte sånn den utilgjengeligheten jeg har av mat og sånt også. Ja, det kan sant. Være et problem når man er vant til å spise ganske mye. Det er en svømmer som er der, ja, og han sleit veldig med det med en gang, sa han at liksom han må jo spise så mye. Han er ganske svær og brei rundt skuldrene også. Og det å ta det vekk da, da blir du på en måte plutselig veldig handicappet hvis du er vant til å spise ganske mye. Det er utrolig sant. Og det er jo liksom sånn, veldig mange tenker at vi som triatleter er ekstremt tøff, men jeg blir litt sånn, ja vi er tøff, det er tøft å liksom gå gjennom all den treningen der, men det man ikke ser det er jo at vi, i hvert fall flesteparten av oss, meg og deg da for eksempel, vi får inn de 8-9 timene søvn vi trenger, vi fer frem og tilbake til kjøleskapet og spiser den maten vi føler for, vi drar på Joe & Juice eller Lett eller hva det skulle være og tar oss en lunsj liksom, ja. vi har veldig mye mat tilgjengelig da. Ja. Så for min del så ble det litt sånn, hvis at jeg skulle endte opp og vært med på noe sånt, så hadde det vært hovedsakelig for å utfordre meg på den mentale biten sånn sett da. Det å leve i litt andre vilkår, bare sånn for en bitteliten periode, være litt sulten igjen, og kjenne litt på det at man må grave litt i kjelleren. For jeg gjør det på trening nå, men det er en veldig stor hjelp å ha tilstrekkelig med næring undervis på treningsøktene. Ja. Bare det at du kan kjøre bil til og fra bassenget er litt sånn luksus. ja, det, akkurat den der, det er, har ingenting å klage på når det kommer til sånne ting. Liksom bassenget er sånn varmt og fint, og det er ikke kaldt, og det er liksom ikke noe ukomfortabelt egentlig. Det er noen ganger jeg synes synd på meg selv, de første 2 sekundene jeg hopper ut i bassenget, da kan det bli et litt sånn sjokk, men så er man på da. Nå skal jeg slutte å sitte her, og skal jeg gå tilbake til øktene dine. For du, det er sånn vi ser, det er en gjenflyt av treningsøkta til deg som bare, det går forbi. Den uka her, eller i hvert fall forrige uke, så hadde du jo totalt 11 timer og 26 minutter med trening. Da plusser du på den styrketreningen din også. Og mesteparten av treningsvolumet ditt, det kommer jo ifra både sykling og løping nå. Men jeg ser jo at de løpeøktene dine, ja, du begynner jo å kom deg inn på noe som ser veldig bra ut. Og så ser jeg jo at du velger å ta litt sånne... Jeg synes det er litt gøy å se på GPS-en din, da, for det virker som du bruker løpeøktene dine til transportetapper, rett og slett. Jeg kombinerer det veldig ofte med ting som jeg skal gjøre, da. Og der var det at kjæresten min og jeg drar på sånn hitøkt på Ila, på Sats Ila hver søndag. Og da ga jeg henne treningsbaggen min, og skift og sånt, og så sa jeg, du tar bussen, jeg løper. Så jeg løp fra meg oppe i Ekeberg til Ila da. Og så tok jeg en runde ganske rundt for å liksom få inn, det skulle være 1,5 time cirka, og for å liksom få nok da. Og så endte jeg opp på Ila sånn 10 minutter før timen begynte da. Jeg liker at du bare slenger og ekstra bagasje på dama di for at du skal komme deg for å jogge liksom. Men det som er veldig deilig da, det har vi snakket om før også, at jeg sparer jo den der transporttiden, ikke sant? Det tar jo kanskje 20 minutter å komme seg til Ila fra oss. Og da er det veldig deilig å tenke at nå er jeg egentlig ferdig med treningen for dagen. I stedet for å liksom ta bussen dit, og så trene, og så ta bussen tilbake, og så komme hjem og spise kanskje, og så gå ut og jogge igjen. Så jeg bare sto opp litt tidligere og dro av gårde da. Så... Ja. Funker kjempebra det å kombinere det på den måten. Og hun var happy med det, altså, ikke noe problem. Ja, det tror jeg på. Det er jo veldig fint at man kan gjøre det sånn, og at du ikke trenger å tvinge med hun ut og skulle jogge ditt. Så det er fint dere har en sånn løsning på det, tenker jeg. Ja, hun har jo sagt rett ut at hun ikke liker å jogge, og det respekterer jeg. Jeg skjønner det jo. Det er ikke alltid det er like gøy. Ja. Hun sa hun tar mye heller en styrkeøkt enn... Hun sier jo sånn det at jeg tar en joggeøkt på mølla på en time. Og det hadde jeg på den mandagen, tror jeg.
eller tirsdagen, så var det en økt hvor det var 60 minutter i samme tempo hele veien i en time på, på mølla. Tirsdagen. Og det var sånn, hun bare sånn, at du klarer det, det skjønner jeg ikke. Sånn, det høres veldig kjedelig ut. Men du får droppe musikk, ja. Ingenting. Jeg har ikke hatt det på headset mens jeg jogger etter at jeg fikk litt sånn vondt i øret. Så det er det egentlig nesten, det stirrer nesten bare litt i veggen og tenker på ting da. Du får liksom reflektert på ting som det er litt deilig å få en liten outlet også. Jeg prøver ikke å ta med telefonen heller hvis jeg ikke trenger, hvis jeg ikke må ha den. Og da får du liksom reflektert litt da. Det er godt å variere litt, og liksom musikk kan plutselig bli en belønning nesten under noen treningsøkta. Nettopp. Det blir en litt sånn mental boost det også da, når man først får på noen musikk eller får på en god podcast som treningsprat for eksempel på øret, og ja, få gjort noe i hvert fall, liksom, sånn, i stedet for bare stirre ut i det fjerne på en måte da. Det er veldig fint å ha hvis du ikke er motivert til å gjøre økta, så er det fint å ha en på en måte bonus, en belønning som du kan gi deg for å få økten til å gå litt fortere da. Og da er jo podcasting, og du kan jo se på YouTube også mens du er på mølla. Så det bruker jeg veldig på sykkeløktene da, på når jeg sitter på rulla. Da bruker jeg det 100%, fordi jeg er ikke så glad i rulla, så da setter jeg på TV-en. Men så skal jeg spole til mandagen. Da har du en økt som jeg synes er veldig gøy å se på. Det er FTP-bygging. Du bygger veldig mye kraft der, rett og slett, i sykkeltråkene dine. Her er formålet ditt å holde et høyt tempo, eller en høy kraft da, i 2 minutter. Eller det kan være 3 minutter, kan være 1 minutt. Men i en økta her, spesifikt, 2 minutter på, 3 minutter av, hvor du skal holde en ganske en hard innsats da, på rulla. Og ser jo det at det gjøres, jobben gjøres, du holder liksom frekvensen der det skal være. Samtidig så holder du wattrokken der det skal være også. Bruker du å kjøre de øktene her på erg-mode, eller kjører du dem litt friere? Det er veldig ofte at jeg har problemer med erg-mode, at den bare plutselig ikke registrerer seg, så jeg har egentlig bare skrudd den av, og så brukt girene på sykkelen i stedet for. Ja, det er ekstra imponerende å se hvor jevnt du holder trykkene dine her. For det er jo egentlig veldig fin økt å kjøre erg-mode på, så man bare holder at det er jevnt og trutt hele tiden. Men samtidig så kan ergoboden være en veldig falsk trygghet da, at man kjører jevnt hele tiden. Man glemmer litt at det faktisk skjer utendørs, så er jo at du nesten aldri kommer til å kjøre jevnt da, med mindre om det er paddeflatt, og det er det som regel ikke. Så det er fint at du bryter opp den, og at du ikke bare låser deg i erg-moden. Selv om den moden der er ekstremt fin, så er det bra at du kjører den litt friere. Og så er det fint at du får den inn her da, i en sånn her økt, og holder jevnt rock for det. Så fin økt gjennomført, som fører meg videre til en økt som bygger seg på din lørdagsøkta vi snakket om, som er litt lengre racing-simulering, det er rett og slett da. Det gjør vi i forhold til å holde litt lavt tempo, og så oppbyggende tempo i, sånn som den økta her er bygd opp da, så skal du holde 12 minutter hardt, moderat hardt, kanskje litt mer race pace, deretter 3 minutter ganske hardt, typ som man kanskje holder i motbakka når det plutselig kommer på i løypa. Og så har du 5 minutter for å hente deg igjen. Det er den lengre drag-racen som jeg har satt opp. Jeg liker å kalle den det, for den simulerer veldig godt da, hvordan det kan være i områder der det er veldig mye opp og ned. Da. Og da får du kjent litt på det at okay, du skal holde hardt ganske jevnt og langt. Kanskje forhåpentligvis ligger du mye i bøylene da, og så kommer den 3 minutteren som blir talere, da skal du opp og stå, eller i hvert fall komme deg litt opp, reise deg opp, og så skjer for deg at det er en motbakksetting. Og så skal du rett og slett hvile deg 5 minutter, og skal du gjennomføre det samme da. Og jeg ser liksom kurvene dine her da, når jeg ser på training peaksen din, så er det så bra gjennomført, i hvert fall i forhold til de kurvene jeg ser, at nesten skulle tro at du har juksa, men det vet jeg jo du ikke har da. Men den er veldig bra gjennomført, i hvert fall i forhold til det skjer som er completed, og det er utrolig fint da. Så kan jeg spole tilbake til første svømmeøkta di i den uka som har vært her. Det er en økt som jeg kaller for bygge utholdenhet og bygge fart. Her igjen, så er det veldig kult å se den svømmingen di. Det er ganske gode tegn her på at du, sånn, det er sånn jeg sier, det er litt sånn urettferdig i forhold til meg, for jeg må svømme mye bare for å opprettholde en OK svømmeferdighet da. Men du holder liksom på de øktene du kjører, som ikke er kjempe mange svømmeøkter, så holder du fortsatt bra tempo på de dragene du skal ha. Her er sånn, den svømmeøkta vi hadde sammen nå, når vi var i Oslo, der, liksom, du hadde en tempo der som virket ikke som
du virker ikke som du ble tappet for energi i hele tatt, egentlig, å holde det gode tempoet som du gjorde. Mm. Sammen med dragene du hadde her, så held det jo stabilt 1.35-1.39 tempo, da, som er et ganske bra tempo på litt kortere drag. Men det virker ikke som det, at du blir så sliten av de svømmeøktene, da. I hvert fall ikke hvis jeg skal tolke det jeg ser fra de tallene og kurvene som er inne her. Nei, det gikk bra i går, og jeg tok jo den der 1,5 time løpeøkten etter det også, rett etterpå. Så da gikk jeg løpet opp til svømmebassenget, og så svømte jeg. Hadde med meg litt gels og litt sportstrikke, og så tok jeg og løp ned til jobb da. Så tok jeg en rundtur på... Ja, det ble 1 time og 7 minutter cirka. Og så var det liksom rett på jobb. Jeg merket jo selvfølgelig at jeg var litt sliten når jeg kom på jobb, det gjorde jeg. Men svømming har jeg på en måte, ja, det er ikke, jeg tar det ganske ok, merker jeg. Men jeg merker fortsatt at jeg jobber på veldig forskjellige ting. Og akkurat nå jobber jeg veldig mye på å aktivere på en måte, hva heter det, latsene og på siden av kroppen og litt sånn bredere tak og sånn. Så jeg bruker mye paddles, bruker jeg. Det gjør jeg en del for å på en måte virkelig aktivere armene skikkelig, og så fokusere på liksom å holde korsryggen oppe, men også strekke ut armene skikkelig. Så det er mye sånn små detaljer som jeg jobber på da, i bassenget. Men det gir belønning da, og jeg synes at du trener og holder akkurat sånn som du burde. Så det at man kjører med paddles og kjører med litt ulike hjelpemidler, bare fint da, for det gjør at man innarbeider. Når du kjører med paddles da, så får du kanskje aktivert ryggmuskulaturen litt mer da, men samtidig så blir det kanskje lettere for deg å holde beina dine litt høyere opp igjen da, kanskje ha litt mer kontroll på hofta, for da slipper du å bruke så sinnssykt mye energi på armtakene dine. For jeg vet ofte at hvis man kjører helt nakent, skulle jeg si, uten hjelpemiddel, så kan jo ofte bli litt i den setting at man det kan tære litt på litt mer da, men så får man på en pulleboy eller får man på paddle, så kan det hjelpe litt i en fase som igjen gjør at man løfter seg på de andre fasene som man glemmer litt da, når man skal bare svømme gjennom naken, ta på en måte uten hjelpemidler. Det hjelper i hvert fall veldig på slutten av økten, så hjelper det veldig hvis du merker at beina dine begynner å synke, men du føler deg bra i armene, så kan du putte på en pullboy og fortsette med riktig teknikk da. Selv om du er sliten i kroppen, og det er samme med at du merker, hvis du merker at du er ganske sliten i armene, så kan du kjøre på en paddle, så virker det å aktivere dem enda mer da. Så det er det jeg gjør litt da. Jeg gjorde det i dag også. Jeg var og svømte i dag, så tok jeg og gjorde så å si hele økten, altså naken uten noe hjelpemidler, og så introduserte paddles de to siste sessions da, fordi jeg var ganske sliten i armene, så jeg tenkte sånn, ok, nå skal jeg på en måte prøve å breie opp skuldra litt, og så få litt hjelp fra paddlesene da. Fordi du må svømme riktig for at de skal funke, og det liker jeg veldig godt. Du må være veldig streng. Man blir hjelpet litt inn i riktig fase der, rett og slett, på grunn av at man bommer man litt, så kjenner man jo veldig på peddelse. Ja. Jeg kan jo spore tilbake til min uke da. Jeg startet jo treningsuka mye med å dra ned til Oslo for å gjøre litt forskjellige artigheter der. Både litt av løpegruppe med en fantastisk gjeng på kvinnedagen. Så jeg fikk inn en rolig økt om morgenen der. Veldig fint, sosialt og fin økt. Ga liksom en god energi inn imot uka som stod for tur. Deretter så kom vi også gåre etter litt spennende ting som skjedde i Jessheim. Det kan jo egentlig si noe. Nå hadde vi jo en episode som kom ut på tirsdag med Jørgine, eller Funkygine, som mange vet om. Liksom. Og det må jeg jo si at det er lenge siden jeg har vært... Siste gang vi pratet med Morten, da, Morten Sundli, så kjente jeg på at jeg fikk en sånn boost, bare sånn, ok, nå skal jeg jo stå på i hverdagen min, nå skal jeg virkelig... bare grind igjennom, og bare stå på med mitt da. For jeg ser liksom, jeg bare hørt hvor åpenbart at det er at Morten er en ekstremt hardt arbeidende mann, både en familiemann som jeg i hvert fall ser opp til i forhold til alt han klarer å balansere hverdagen sin, men også treninga han tar på seg da, som bare gir en sånn enorm totalpakke da. Så det ga en ekstrem motivasjon, men det var liksom å komme tilbake dit, og så skal jeg snakke med Jørgine etter den podcasten der. Da kjente jeg i hvert fall på, ok, nå har jeg virkelig lyst til å bare gjøre podcasten her til det største, beste treningspodcasten Norge. Jeg har lyst til å fortsette med online coaching og bare pace på det og gjøre så godt jeg kan til å tilby det beste som er mulig der, og ikke minst bare levere det beste på treningsfrontene. Så den podcasten vi hadde der, den ga meg et veldig sånn nytt liv igjen da, i forhold til at vi bare
Etter den så kom vi oss rett på svømming. Hadde en veldig god svømmeøkt. Oppe i Manglerud for å svømme litt der. Ja. Deretter, etter der igjen, så kjørte jeg på med min typiske runde ut mot Bygdøy for å kjøre intervaller. Og den intervalløkta der også var bare helt fantastisk god. Fikk i hvert fall sånn, fikk bare trøkk med meg da, som hjelpet veldig, veldig godt. Da kjørte jeg 10 ganger 1000 meter da, på 3,50 fart. Og da holdt jeg på en sånn puls på 1,50 i puls da. Jeg endte opp med sånn 1,55. Og det er sånn zone, ja, veldig høy zone 2 for min del. Så det er noe som har skjedd gjennom vinteren. Det merker jeg nå når vi har kommet oss ut og løpt masse ut da. Deilig. Ja, det er godt. Og så samme med lørdagen da. Da ble det en litt roligere start på dagen. Vi hadde ikke sånn kjempemasse planer. Men jeg fikk inn en veldig god brick session. Syklet meg hjel først ned på The Hub på treningsrommet der. Og så kom jeg meg rett på mølle etterpå og løpt som jeg aldri har løpt før. Igjen, ekstremt gode bein på løpinga. Får inn 6 gode kilometer i løpet av 20 minutter. Samtidig så er søndagen som står for tur. Da kjører vi 3 ganger 20 minutter, hvor jeg sprang inn til Snarøya. Og her også er det liksom, jeg holder et tempo som i fjor så hadde jeg på samme økta, i samme runden, så løpte jeg mesteparten i zone 3. Nå er det liksom zone 2 da, bare enda litt høyere tempo. Så det er veldig godt å kjenne litt på at liksom kroppen nå tåler å løpe godt ut, og at kroppen virkelig har tatt til seg den treningen man har fått gjort da. Men så handler det jo nok om at den gjør veldig gode valg ernæringsmessig underveis også. Da. Det går liksom ikke en treningsøkt nå hvor jeg ikke har med meg ernæring. Da. Nei, ikke heller. Det er på hver økt nå. Absolutt. Ja, det kjenner på det. Det er såpass viktig da, bare for å holde den stabiliteten opp da. Men ikke minst da, bare holde den gode restitusjonen, overgangen til god restitusjon i boks da. Jeg må jo også si det at vi har et samarbeid med Holy Ut og deres produkter som vi bruker nå. Og jeg liker gelsa deres veldig godt faktisk. Jeg synes de er kjempegode. Ja, de er fantastisk gode. De er gode på smak, og så ja. Samtidig er de veldig lett fordøyelige for magen nå. Veldig. Tidligere produkter jeg brukte, ja, det har vært 50-50 om jeg har reagert på gelsa eller ikke. Oftere har jeg reagert på gelsa enn ikke da. Jeg husker både fra løpene mine i Elsinore og Sandnes da, at det bare, ja, magen slo seg veldig vrang, og merket veldig mye på treningsøktene mine i fjor, at ok, nå er det noen endringer som må gjøres da. Så det samarbeidet med Holy Ut og produktene fra Umara da, som vi begge to bruker, de har vært veldig life changer da, i hvert fall for min del kjenner jeg. Jeg skal jo gjøre min første Backyard Ultra nå veldig, veldig snart, og da har jeg bestilt opp en del gels da, for å gjøre meg klar til den. Mm. Så det blir spennende, ja. Det blir sånn første ordentlig konkurranse da, hvor jeg skal holde på ganske lenge, og så bruke da de produktene da. Da får du servert det på sort og hvitt, for å si det sånn. Da kjenner jeg skikkelig om det fungerer eller ikke. Men det er veldig godt å innta næring underveis, som man ikke trenger å tvinge seg nesten, at det flyter veldig greit ned da. Og så liker jeg at det er skruekorka, i hvert fall på dem jeg bruker da. Det synes jeg er sånn skruekork, det er oh yes. Små detalj. Ja. Men det er også veldig fint med tanke på at det er ikke alltid man trenger så mye ernæring gjennom en økt hvis den er på en time eller time eller annen, men det er på en måte fint å få det inn uansett, fordi det blir såpass mye karbohydrater som kroppen trenger underveis, at måltidene du må spise hvis du ikke får der næring under øktene, blir altså litt for mye da noen ganger. Liksom sånn, det kan fort bli for lite da. Og jeg må jo si at liksom, jeg har jo nå introdusert næring under øktene mine de siste par ukene, og det funker veldig bra med tanke på restitusjon også da, og at jeg får meg nok. Ja, og så er det noe med det at når man er hydrert og har næring underveis da, så gjør det overgangen, eller det gjør det enklere, i hvert fall for min del, å ikke frotse i matvalg i etterkant av treningsøkta. Jeg har hatt utrolig mange 3-4-5 timers økta, hvor det liksom er veldig lang økt, og så har jeg spist nok eller ikke fått i meg nok næring. Altså først jeg gjør etter din treningsøkta, liksom hoppe av, rulle,
komme meg i dusjen, og så frottspiser jeg liksom litt småspis, litt av alt som ligger rundt, ja. Og så kommer hovedmåltid, og så skal du spise enda mer da. Da er det hele, det er mye bedre for blodsukkeret og for egen velvære da. For min velvære er det bedre da å fylle på rikelig underveisøkta, bruk den energien underveisøkta til å faktisk prestere, få gjort det du skal gjøre på i løpet av de timene du er på mølla eller på trening da. Og så i etterkant ta en dusj, og så kan du bruke det tida til å ordne et måltid, og så spise et ordentlig måltid, i stedet for å føle at du må liksom bare holde på å spise alt rundt deg på grunn av at du ikke har gjort en god nok jobb under treningsøkta. Mm. Det er liksom, det er så åpenbart at du får så mye bedre utbytte av næring under trening, i stedet for å trene uten næring, og så frottse i alt som er rundt deg. Jeg tror det gjør at totalen for mange er så mye bedre enn enn hvis man ikke gjør det da, rett og slett. Jeg vet i hvert fall at det har vært en stor ting for meg da, de siste to årene, sånn sett. Jeg er helt enig. Og i hvert fall hvis du har en økt på en tredemølle eller en sykkelrulle, så er det null lunsjing. Da kan du bare fylle på og ha alt klart liggende på sykkelen eller på tredemølla. Du trenger liksom ikke å ta det med du skal ut og løpe, så det er egentlig bare å fylle på og få i deg så mye som mulig, tenker jeg. Og bli vant til det også, da. Du må liksom bli vant til det. Jo mer gels du får i deg under trening, jo lettere er det for kroppen din å få det i seg under konkurranse da. Det har jeg brukt mye tid på siste ukene nå til mange av utøverne mine, i hvert fall som nå begynner vårsesongen å komme da, ja. Og vi begynner spesifikt å jobbe enda mer imot Bergen City Marathon, vi begynner å jobbe mot HV Triathlon, vi begynner å jobbe imot alt de konkurransene som er veldig nærtliggende da. Så jeg begynte å jobbe inn veldig sånn spesifikke næringsplaner utifra det sportsdrikkene de bruker, som det er jo litt ulike blandingsnivå, men jobber inn veldig spesifikke planer nå, som man kan jobbe med litt lettere, og så etter hvert liksom øke opp mengden da, for å få en så snill overgang da. Og det er jeg ganske sikker på at det kommer til å være en god effekt da, for alle dem som har begynt med det nå, og som skal begynne med det etter hvert da. Ja. Så sånn sett, sånn egentlig har uka mi vært da. Det har vært siden de øktene der, så er det sånn hele uka har jeg bestått av masse bra trening. Vi har fått inn, så langt i uka har jeg fått inn 19 timer med trening, og det er fredag. Og vi har et par treningstimer i løpet av helga. Så det blir ganske fint. Prøver liksom å spare litt av de rulleøktene nå til at det er noe artig på TV-en da. Ja. Søndag er det United mot Liverpool, og da er det liksom åpenbart at vi har den sykkeløkta når United-Liverpool er. Så blir det litt sånn ekstra pining å se laget mitt da, som er Manchester United, blir skjelt ut av Liverpool. Men det, sånn er det. Det er ekstra pining. Ekstra motivasjon er sånn her, bruker det sinnet til å liksom tråkke hardere? Ja, det har blitt litt sånn. Jeg hadde en sånn kamp for et par uker siden vi spilte mot Manchester City, og da det var så dårlig, men jeg var sånn, jeg skal se alt. Jeg skal se hvert eneste sekund. Og jeg skal ikke skru av før kampen er ferdig, men så med en gang kampen er ferdig, så skrudde jeg av det, for da av alle nok. Ja, det er bra. Men jeg kjenner det er godt å kjenne på at nå liksom det, jeg kunne sikkert ha tatt noen sykkeløkter utendørs i Trondheim også, for det begynner å bli, det er noen runder som er litt sånn, man kan sykle rundt, ja. Men samtidig så er jeg litt sånn, jeg vet, for to år siden så hadde jeg et skikkelig stygg ulykke på sykkel, når jeg kom ut litt for tidlig da. Og jeg vil liksom ikke ta noen risiko av det da. Så jeg prøver å avvente litt og se for meg at april da, hvis at det helser seg sånn som det er nå, og enda mer av isen og sånn smelter bort, så kan vi begynne å snike oss ut på sykkel også da. Så det er en liten sånn gulerot som står foran da. Hvis påskeværet blir bra nok, så kan det hende at jeg prøver en tur ut da. Men det er fortsatt utrolig mye grus hos oss, så det er litt sånn sketchy, tenker jeg, enda. Men jeg begynte å sykle til og fra jobb da, jeg bare fant en sånn gammel barnesykkel hjemme i Drøbak, som jeg tok med meg og pusset opp litt rann, og så bruker jeg den da. Tenkte du skulle ut og si en sånn gammel barnesykkel borte i naboen? Nei, det er en gammel sykkel jeg hadde da jeg var sånn 14-15, kanskje litt yngre. Og den funker ikke så bra, men den har masse gir da, så oppover bakken blir jo ganske, ganske rolig. Nice, så du trenger liksom ikke å ha på wattmåler på det? Nei.
Nei, men det er jo veldig mange som er veldig glad i å stjele sykler i Oslo, så den her kan jeg egentlig bare la stå hvor som helst, og jeg trenger ikke å være så redd for den da. Litt godt å ha en sykkel som man ikke er sånn kjempeansvarlig for. Men god uke da, god uke boks. Jeg kan ta ukas treningsøkte, så vi kan utfordre litt annerledes på. For alle nå burde det være en målsetning om å få inn en litt tyngre intervalløkt. Vi har snakket mye om å ha riktig intensitetsstyring under løping, og det er fortsatt viktig det. Men like viktig er det, hvis man har lyst til å bli enda raskere, å ha noen slike raske treningsøkter. Og siden det begynner å våres opp, og kanskje begynner noen av løpebanene rundt i Norges land å tørkes opp og være litt mer fri for... kanskje det begynner å bli isfritt på mange av løpebanene. Det begynner i hvert fall å bli det på et par løpebaner her i Trondheim, som ligger på rett over havnivå. Så da vil jeg anbefale alle å komme seg på en løpebane. Ta 10 minutter oppvarming, deretter kjører vi 10 ganger 200 meter, hvor du peser på så fort du kan, og så tar du 200 meter lett jogg som pause mellom dragene. Deretter avslutter du økta med 6 ganger 400 meter, sånn helt rundt rundt banen, i et tempo som tilsvarer det tempoet du drømmer om å løpe 10 km tempoet ditt på. 6 andre, da får du totalt 2400 meter med ganske høyt tempo. Så gjennom der vil jeg ha 1 minutt pause, stillestående pause, eller hvor du beveger litt lett på bena. Og så er du ferdig med økta, så kan du trappe ned 5 minutter ved å jogge hjem, eller gå til butikken, kjøp deg en banan, eller en sportsdrikk, eller hva det enn skulle være. Og så kom deg hjem og nyte at du har gjort en kjemperask og god økt da. For det her er en veldig sånn hurtighetsbyggende treningsøkt, som jeg tror mange vil ha glede av nå som kanskje noen løpebaner begynner å bli tilgjengelig igjen da. Så comeback på løpebanen, det liker vi også. Yes. Bra greier. Så håper jeg liksom en like serien her så langt. Jeg synes det er veldig gøy å kjøre den egentlig. Artig å se, liksom oppdatere på trening og snakke om treningen da. Det er alltid gøy det. Og så håper jeg alle har sjekket ut tirsdagens episode med Jørgine. Den ganske rå episode som jeg fortsatt er veldig sånn fornøyd med at vi har fått til, og veldig takknemlig for at du ville være med på podcasten. Så hvem vet, kanskje Jørgine sjekker inn med en ukesrapport en eller annen gang, der hun har forstår vi hun riktig nå, så kjører hun sikkert. Hun sitter vel på rulla sammen med Morten nå og peser gjennom en 4 timers rulletur nå, as we speak. Ja, det er imponerende. Ja, det er ganske kult. Det er veldig kult å se den, bare den rullemotivasjonen til Morten smittes over til fruen i huset der. Hans ståpåvilje har inspirert meg i hvert fall. Så det er forståelig at det har inspirert andre også. Da. Yes. Men tusen takk for praten da, Thomas. Så får du nyte treningshelga som kommer. Så, skal gjøre det. Dobbel løkt begge dagene. Ja, du har du tida til nå. Ja, ja. Så det blir bra. Absolutt. Nei, men da snakkes vi, Thomas. Yes. Takk for praten. Det gjør vi. Og så takk til alle som lytter på. Ha det bra. Ha det bra.